Da er det bare fire. Da er det bare fire hver. Ja vel, Øyvind Nilsen er han. Kommer fra Ålesund Brannvesen. Jobbet i beredskap i 15-16 år. Mistet tellinga egentlig. Formann på hovedstasjonen i Ålesund. NK der. På det vaktlaget som er på jobb. Og vikarerer som utrykningsleder i Spjelkavika. Totalt 10 mann på jobb. 24-7. Det er vel Ålesund, Molde og Kristiansund her i fylket som har kasernert mannskap, som det heter. Jeg hadde fagansvaret for RITS før. Derfor er jeg her i dag. For å gi dere en liten orientering om hva RITS-konseptet går ut på. Jeg skal snakke litt om RITS først, og så skal jeg gå litt inn på brannberedskap til lands. Det er jo egentlig et ganske stort tema, som vi må prøve å skvise inn på 45 minutter. Kommer til å si litt om, jeg ser jeg skal synliggjøre nasjonale utviklingstrekk. Fortelle litt hvordan vi har det per i dag, og muligens hvordan vi kan få det i fremtiden i forhold til organisering. RITS, ja. Redningsinnsats til sjøs. Samlebegrep, sjø- og landbasert bistand. Det begynte jo i 1991 som en følge av Scandinavian Star. Det er jo en sak som enda egentlig ikke er avsluttet. Forferdelig tragisk sak. I 1993 fikk alle kommuner en beredskapsplikt i alvorlige hendelser til sjøs. Så alle kommuner som har kystlinje har et visst ansvar. Grunnlaget for bistandsplikten, brann- og eksplosjonsvernloven, som han snakket om i sted, paragraf 11. Dette her er for øvrig Nordlys, rett utenfor kai i Ålesund for, ja, hva til det var da? To år siden. Ja. Er det lenger som så? Er det kanskje 3 år da? Tida går. I utgangspunktet ikke en RITS-aksjon. Hurtigruta kom jo til land, så det var jo en sak for Ålesund Brannvesen, kan du si, men ikke en RITS-aksjon. En RITS-aksjon blir utløst egentlig av hovedredningssentralen, eller politiet. Det er de som skremler oss og som betaler regninger, kan du si. Denne her kom jo til kai, og det ble jo da egentlig en normal innsats på den båten. Men vi brukte RITS-organiseringer, som vi er opplært til, og en del utstyr for å løse den oppgaven her. RITS. 7 stykker langs norske kysten. Oslo, Larvik, Stavanger, Bergen, Ålesund, Bodø og Tromsø. Tilbake til Nordlys. Når vi satt i gang der, så fikk vi faktisk RITS Bergen opp for å bistå oss. Vi var tidlig ute med å få dem på vingene. I tilfellet der ville det bli en veldig langvarig aksjon. Men dere ser her, det er store områder. Her kysten er lang. Her er en del områder som vi har relativt lang utrykningsvei til, for å si det sånn. RITS-styrken blir jo forflyttet enten med på kjøl eller med helikopter. Da er det 330 Sea King som flyr oss ut. I tillegg så er det jo tilsvarende RITS i hele Norden egentlig.
Dette her fra Skagex i 2011. Color Line båt, der vi hadde Ritz-gruppe fra Danmark, Island, Danmark, Finland, Sverige og Norge. Samme øvelse, veldig stor øvelse, vært planlagt i flere år. Opp i en 3000 involverte, tror jeg. 800 markører. Så de fikk testa egentlig hele rekka med, både fra mottak på land og det som skjedde ute på sjøen. Og det er ikke så ulikt det Norge driver med, det de andre nordiske landene også driver med. Og vi har jo også en bistandsplikt oss imellom. Her er en del internasjonale samarbeid. Jeg går ikke inn på hver enkelt, men her er ulike fora, møtepunkt, og der Ritz nederst er en del av den pakken der. Ja. Det ble jo utvidet med to Ritz-brannvesen den gangen vi fikk det. Og de nye, det var Ålesund og Bodø, mener jeg på. Og vi kjempet jo egentlig mot trønderne for å få det til Ålesund. Og hvorfor ønsker vi denne tjenesten? Vi ønsker å være det ledende brannvesen i regionen. Vi er offensive. Og vi mener i hvert fall selv at her er veldig krevende havstrekning i området. Veldig stor trafikk. Cruise-turismen er stadig voksende. Og også masse annen trafikk forbi både Hustadvika og Stad, oljetanker og så videre og så videre. God maritim forankring, både gjennom skipsindustri og andre. Så ligger vi sentralt plassert i forhold til dekningsområdet vårt. Hvis noen har spørsmål, er det bare å bryte av og fyre løs, altså. Ålesund Ritz består av 22 stykker som har den spesialutdanningen. Derav 8 ledere. Ritz er underlagt lederberedskap. Og vi har jo en del, som sagt, en del spesialkunnskap i forhold til skipsbrann, skipstyper, utgangspunktet er alle røyk- og kjemikaldykkere. Oppbygging av de ulike skipene, varme- og røykspredning, slukk- og redningsutstyr, safety-planer, lover og regler. Og så er det mellommenneskelig, som kanskje er en vel så stor utfordring. Det er jo det å komme ombord i en russer, for eksempel. Helt annen kultur, helt annet språk. Og så skal vi begynne å samarbeide. Vi har aldri sett hverandre før. Vi skal begynne å samarbeide i en krisesituasjon. En del spesialutstyr, kommunikasjon, utfordring på større skip, mye stål, mange barrierer. Denne der, båten der, det er kanskje noen som har sett den. Jeg mener på han lå her i Kristiansund en periode. Akademik Lasarev heter han. Russisk seismikk. Begynte å brenne 120 nautiske mil utenfor Ørlandet. Hadde vel brent et par timer før de fant ut at kanskje vi bør be om litt assistanse.
litt i forhold til det han også sa, at det sitter veldig langt inne hos enkelte å be om hjelp. Her koster det ting penger, ikke sant? Dårlig vær, mørkt og kaldt. En times flytur med Sea King fra Vigra. Og overbygge mannskapsseksjonen under broa var i full fyr og så seg utbrent når vi kom da. Broa var tapt. Det var såpass røffe forhold at av seks mann som et rittslag består av, så fikk vi ned tre stykker. Fjerde mann, han hang sikkert 10 minutter i den stroppa. Du får en sånn stropp rundt ryggen. Du strammer her, og så gjelder det å henge der. Da. Veldig rotete dekk, lite landingsplass. Redningsmannen for Sea King, første mann er. Og så er det rittsleder og røykdykkerleder, de ble heist sammen. Og så fikk jeg beskjed, jeg var neste mann, én mann da. Normalt sett er det to og to. Og jeg hang veldig lenge. Kom ombord, fjerde mann, litt stor, kraftig en. Han ble videre og videre i albuene. Og jeg var sikker på at vi kom til å miste han på sjøen nå. Det var vel det han innså, redningsmannen, og så han avblåste og fikk han opp igjen helikopteren. Da sto vi der tre mann på dekk og lurte på hva vi fikk beskjed om. Vi får ikke ned flere, det er for risikabelt. Men vi fikk ned utstyret og fikk gjort en innsats og ble heist opp igjen og kom oss derifra, for å si det sånn. Jeg tror de hadde et par døgns sleptur inn til Kristiansund. Utfordrende sak. På debriefen etterpå så sier helikoptercrew at det er vel den mest hårete innsatsen de har gjort på en sånn type skip. Artig å være med på da. Lå i sofaen, så på TV, og 1,5 timer etterpå så hang du 20 meter under en 40 år gammel Sea King. Og med 10 meter bølge under. Da. Jeg husker bare jeg tenkte med meg selv at livet er kontrastfylt, og jeg er glad jeg ikke ser med henne som sitter hjemme. For å si det. Russisk mannskap, kaptein, dårlig engelsk. Kan hende vi har ulik forståelse for hva oppgavene våre er. Språk og kultur, tilkomst, retrett, veldig ulikt en brann på land. Det er bare å hoppe ut vinduet eller gå ut døra, så er vi trygg. Her havner du rett i blåmyra. Kommunikasjon. På skip og ut av skipet. Varme- og røykmagasineringen er helt annerledes. Hurtigruta, brann langt nedi. Umulig å få ut varme og røyk, egentlig. Da må du føre det lange avstander. Evakuering. Denne her var det jo veldig mye folk på, for det var en såpass liten båt. Jeg tror det var 30-40 stykker ombord. Og så har du dette med stabiliteten, som vi heller ikke sliter med på land. Hva slags informasjon får du om båtene som blir ut, kan det være at de fatter alt mulig rart, kemikalier og halske utkenter? Ja, det er jo en jobb vi må gjøre, prøve å gjøre før vi reiser av gårde. Bruke aktivt 110-sentralen, så vi er heldige å ha i Ålesund. Når resten av teamet pakker saken vi skal ha med, rittslederne opp på 110, få kontakt med HRS, eller direkte ut til skipet, og få mest mulig informasjon. Ellers er det jo mulighet til å gå inn på nett, google båten, få opp bilder, ikke sant? Men veldig viktig å gjøre et forarbeid før vi flyr ut. Både detaljer på hvordan skipet er utformet og mulighet. Ja, hva type skip, hva er gjort, hva er problemet, gods, farlig gods, mye folk, går pumpene. Altså vi har ikke pumpekapasitet, men vi er avhengig av at brandpumpen ombord i båten fungerer. Hva er skrittet videre? Har de noen plan?
stabilitet, altså det er mye du vil lure på da. I det vi entrer helikopteret, så er det helikopteret og 330 som har kommunikasjon. Og jeg vet ikke om noen har flytt sikinger. Det er ikke first class for å si det sånn da. Det er masse støy og vibrasjoner. Og når vi sitter ved siden av hverandre, så er ikke vi i stand til å prate med hverandre. Da er det det eneste ritslederen som har kommunikasjon med helikopteret. Og han må da prøve å dele det han får med resten av crewet sitt med lappsystemet, rett og slett. 10 minutter vi er fremme, for eksempel. Full fyr. Båten evakuert. Og sånne ting. Så vi ser hvem var først. Var noen bak deg? Eller har hun bestemt seg? Ja. Nei, jeg tenker på 110-sentralen var jo fortsatt lagt Trøndelag. Har det noe relevans i forhold til RITS i Ålesund, og på LIG der og på LIG? At sentralen også understøtter at det er lokal? I forhold til liksom kultur og i forhold til kunnskapen om sjøen og alt det der? Ja. Var det et argument det i det? Ja, det er jo det, og er jo fremdeles enda da. Den lokaliseringsdebatten er jo ikke avsluttet for så vidt. Faglig da? Ja, faglig begge veier egentlig. Vi kan jo bli brukt som, en fagressurs inn på 110. Vi er jo samlokalisert. Ja. Veldig nyttig for oss å være der inne og høre andre aksjoner, pågående aksjoner, hva skjer og hvordan andre løser det. Og så er jo dette med å være lokalt kjent på en måte da. Nå er det jo grenser for hvor lokalt kjent du trenger å være. Men at du kjenner til topografien og området, utfordringer og så videre. Hva er stort nok? Det er jo, politiet står jo oppe i akkurat det samme nå, kommunesammenslåing. Jeg lurer på hva disse risikovurderingene dere gjør når dere går ut på et sånt utdrag. Det høres så ganske... Jeg vet jo, det er jo... Ja. Nei, når vi er i hendene på 330, så stoler vi på redningsmann og helikopterkruet sin vurdering. Er det trygt å gå? Hvis de sier det er trygt å gå ned, så går vi ned. Altså det er ikke noe problem. Ellers i brann- og redningssammenheng så har vi en sånn, det vi kaller en OBO, da, altså en løpende risikovurdering. En sikker jobbanalyse fra alarmen går egentlig og til aksjonen er avsluttet. Og det er jo da utrykningslederen først og fremst sitt ansvar, men alle på laget har jo ansvar for egen sikkerhet. Hvis det som røykdykker står inne i huset her og føler at dette her er ikke trygt, så er ikke det en brandsjef i verden som kan tvinge meg til å være der inne. Bare sted meg hvis det tar feil. Og det er jo litt sånn i akutte situasjoner, du vet jo ikke helt hva skjer neste, så du kan liksom ikke fylle ut jobbet, sikker jobbanalyse på vei ut, her er skjemaet, får det i permen, og det er greit. Denne vurderingen må skje hele tiden. Ja, for jeg tenker at 330-skvadronen, de har jo det med sikkerhet av å låre dere ned og sånne ting, men jeg tenker at du har jo en bra. Jo, men jeg har en mann stående på dekk hele tiden. Så lenge vi var ombord der, så hadde de redningsmannen stående på dekk da. Ja, han og sammen med oss da. Men klart, vi har jo med oss utstyr. Går det fullstendig galt, så bør vi enten ha tinget på en redningsflåte, eller så hopper vi på sjøen. Det har vi utstyr til da. Men da er det mye som skal, mange feil du skal bli gått altså. Dette prøver jo vi å prente inn mannskapet på hurtigruta og andre til enhver tid. Da. Og det ligger liksom i bånd for den innsatsen vi skal gjøre. Vi kommer ikke dit ut som verdensmester og skal ta over og løse problemer dem av. Vi er ydmyke når vi kommer. De er mye bedre på skip enn det vi er. Og det er jo uansett kaptein som er høvding der ute. Så vi er helt avhengig av selvfølgelig at det forebygger en ombord. Vi ønsker selvfølgelig at ikke ting skal skje,
at jeg tenker sikkerhet og brann hele tiden. Skal det først, skjer det først, så er vi helt avhengig av at deres egen beredskap fungerer. Vi kommer utelukkende for å forsterke deres organisasjon. Det var siste siden min på den rittssaken. Så vi ser. Vi får dette til å fungere nå da. Når dere er ferdig utover, det blir sent utført den på. Hvilke utstyr har dere på innen brandbekledning? Vi har med oss... to sekunder. Hvor denne her ble? Ja, da. Vi har med oss en del slangemateriell. Vi har luft. Varmekamera. Vi har de draktene vi har, så vi tåler å ligge i sjøen med et par-tre timer. Eller så når vi kommer ombord for eksempel i Hurtigruta, så sier vi at denne flåten her, den ønsker vi å dedikere oss. Sånn at vi har en mulighet hvis det går skikkelig galt. Vi tviler på at vi blir første pri hvis de må begynne å evakuere med helikopter. Da er det kvinner og barn først, det er ikke rittsgruppa som blir... utgangspunktet så er det jo brann- og kjemikaliedykker. Så har du et RITS-grunnkurs som går over et par uker. I tillegg så har du de åtte som er RITS-ledere har et tilleggskurs, kan du si. Da. Og det går på de tingene jeg nevnte om oppbygging, stabilitet, kunne lære deg å lese en safety-plan og skjønne hva det, ja, hvordan ting fungerer på sjøen. Da. Hvor mye interntrening er det da? Vi prøver å ha et helikopterløft i året. Eller så er det jo pakkeøvelser. Tabletop-øvelser, ta fram safety-plan og så lage et scenario. Brann på dekk 2. Hvor lander vi? Hvor angriper vi? Basepunkt og alle disse tingene. Og så er det gjerne befaringer på de ulike skipstypene. Nei, vi har ikke, det er ikke et tema for oss, egentlig. Og der er jo det egen organisasjon som skal fungere først og fremst. Det er jo egentlig et veldig stort tema dette her, om brannberedskap til lands og havs, i hvert fall til lands. Så vi får se hva vi får ut av det. Nå er vi i hvert fall på land igjen da. Ja, hadde du et spørsmål? For du sa etter ham at jobben... Det blir ikke noen pause etterpå, så den kan dere bare glemme. Men jobben dere er å forsterke den beredskapsorganisasjonen som er på skipet. Ja. Hvilke krav er det til det på skipet? Eller? Ja, nå, det vil jo variere utifra hva type... Nei, den jeg kjenner mest da, det er Hurtigruta sin. Og der er jo det tre brannlag, altså 9 røykdykkere. Og så har du SIKOF-en, maskinsjefen involvert, og kapteinen på broa, kan du si. Og så har jo de, er jo velorganisert, de har jo borelag, evakueringslag og... ja, er du kokk, så er du også, de har jo veldig sånne planer da. Da vet du om det er noen krav til minimumsøvelser utenfor på rigger og båter. Jeg underviste på ASK i søkeretning, og der var det veldig forskjellig. Noen mente at det var for mye, noen mente at det var for lite. Ja. Kan man øve for mye? Nei, jeg synes ikke. Nei, jeg vet ikke hva krav. Det er helt sikkert krav til det. Jeg vet at Hurtigruta har en øvelse hver gang de er i Honningsvåg, for da passer det seg sånn. Og det blir jo veldig forutsigbart. Trener gjerne på det vi kan.
trygt og greit. Og, men vi inviterer jo det hver gang jeg er i Ålesund. Så har det en stående invitasjon til å komme og røykdykke med oss på vårt felt. Pushe grensene litt, få kjenne litt på det. Og, og vi er jo titt ofte utom deg og går gjennom båten. Og, og det blir litt... Det er en ting altså, det du sier, du kjenner på det. Ja. Det er noen sikkerhetssenter som altså, er søker redning og skal utdanne røykdykker. Det er jo bare tull. Altså, hvis det handler i en skikkelig innsats, så kommer det til å få en liten bagger. Altså. Mm. Det er jo som å... Ja, hvis du bytter på, hvis du skal ta en dusj egentlig. Vi får ikke lyst til å reise til den lave fremme som blir en røykdykker. Ja. Og øve på å kle på seg... øve på å kle på seg utrykningsstøyet på ombord i båten, stå inne på brandstasjonen. Så er jo dette synlatende greit det. Men du merker fort om det er slurvann når du kommer inn i varme, for å si det sånn. Det var jo en del øvelser på ombord i båten i Kristiansund. Ja. Og da brukes ofte mannskapet som lokalt kjent. Mm. Ja. Så da blir det ofte sånn at, at mannskapet stiller med fullt utstyr og går sammen med ett røykdykkerlag som kjemper. Så er det rett og slett lokalt mannskap som utfører lukkejobben. Mm. Ja, det er sånn vi opererer. I forhold til Nordlys da, så vi kommer ombord i utgangspunktet med et rittslag, en røykdykkerleder, en rittsleder og fire røykdykker da. Og så får vi en lokalkjent på hvert røykdykkerlag som kan gå sammen med oss. Vi hadde rota ut på Nordlys enda, vi hadde ikke vi hatt med oss en kjent mann. Så alt er likt, ulike dekk. Så for oss å komme ombord der, det er nesten håpløst. Blir det kontakt av de ulike rederiene når du skal konstruere en båt? Vi har ingenting, det er ikke vårt bord i det hele tatt. Så vi slipper ritsen nå. Lov og forskrifter. ROS-analyse. Vi er kjent med det begrepet. Risiko- og sårbarhetsanalyse. Det har vi foretatt i Ålesund. Og det er noe som må tas med jevne mellomrom. En 15 år gammel ROS-analyse er nesten ikke verdt papir hun er skrevet på. Samfunnet forandrer seg, nye risikoer oppstår, noen forsvinner kanskje, så dette må være et levende dokument. Brannordninger, den bygger jo på den ROS-analysen. Altså vi har suttet oss ned, hva er farlig i Ålesund? Hva risikoer har vi i Ålesund? Vi har en del kjemikalier, gass, fryselager, vi har tett trehusbebyggelse, vi har mye trafikk, vi har brann, her er sosiale kasus. Altså, vi må tenke gjennom hva er det som er utfordringen i Ålesund. Og så lager brannvesenet et dokument til bystyret. Forslag til brannordning. Vi ønsker det og det utstyret. Vi ønsker så og så mange mann på jobb. Og det må da begrunnes. Det er jo basert på den ROS-analysen. Det nytter ikke å være god på... Vi trenger ikke å være god på fjellklatring i Ålesund når... hvis det ikke hadde vært det eneste fjell i området. Vi må holde på med det som er nyttig for regionen, ikke sant? Egne ambisjoner. Vi ønsker RITS. Vi ønsker andre kvalifikasjoner, sysle med andre ting. Krav og forventninger til publikum. Det ligger jo også litt i bånd. Vi er 10 mann på jobb døgnet rundt. Det er nest oss de kan ringe til hvis de har et problem. Dette er jo da kan du si det vi baserer alt det vi holder på med.
Og så er det noen nasjonale mål. Stortingsmelding 35 sier litt om hvor mange omkomne i brann vi kan akseptere. Unngå tap av uerstattelige kulturhistoriske verdier. Kritiske samfunnsfunksjoner. Jeg ønsker å styrke beredskaps- og håndteringsevnen. Og jeg ønsker mindre tap av materielle verdier. Den kommunale beredskapsplikten er jo da pålagt av lov. Den ble revidert i 2010. Stiller krav til risiko- og sårbarhetsanalyse. Og brannvesenet bør trekkes tettere inn i ROS-arbeidet i kommunene. Ålesund kommune har ikke noe kommunal ROS-analyse. Ålesund brannvesen har tatt en ROS-analyse i forhold til det vi ønsker og tror vi skal sysle med. Kommunen har ikke noe ROS-analyse. Jeg vet at det er mange andre kommuner her i fylket, de har gjort en god jobb i forhold til ROS. Jobber det kommunen en egen beredskapsleder? Ja, det hadde det. Nå tror jeg han har gått ut i permisjon for å sysle litt med dette Cutty Sark Tall Ship Race arrangementet. Det er viktigere, ja. Nei, nå skal ikke jeg harselere med... Ja, det er jo filmer. Jeg kan jo ikke nekte for at jeg har sagt det heller. Og det er litt betenkelig egentlig da. Det sier litt om beredskapstanken, i hvert fall i Ålesund. Kanskje andre kommuner i fylket her også. Kristiansund, har de ROS-analyse? Ja, bra. Jeg vet jeg har så vidt pirket borti det. Og kanskje det største problemet med Ålesund kommune, det er at hvis hovedvannkilden, altså Brustdalsvannet, hvis det blir forurenset eller teknikken svikter, så har ikke vi noen reservevannskilder. Så du skal ikke gå lenge hjemme uten vann før du begynner å slite. Altså. Men det er ikke gjort noen tanker om hva gjør vi da. Eller? Vi har ikke kommet så langt. Selv om det er lovpålagt at du skal ha det. Står i veien for det hele tiden. Samfunnssikkerhet og beredskap. Dette her er jo fra DSB. Sier jo litt om hva som skjer i beredskaps-Norge. Nødnettet er i forandring. For vår del så er... Nå er faktisk nødnettet rett rundt hjørnet. Selv om vi har hørt det i 10 år, men nå er det faktisk rett rundt hjørnet. Vår part neste år så er vi inne på det digitale nødnettet. Forsvaret. Oppmerksomheten. Forsvaret skal hjelpe med helikopterberedskap og sånn, det har dere sikkert hørt noe om, på Østland i hvert fall. HRS kjenner lite til. Helse, samhandling mellom kommuner, her er jo masse som skjer. Samhandlingsreformen. Fylkesmannen tilsyn med og oppfylling av kommunal beredskapsplikt. Den bør kanskje ha sin tur til Ålesund snart. Sivilforsvar omstilles. En kjemperessurs. FIG. De har litt lenger... De bruker litt lenger tid på å komme. Men en kjemperessurs. Også i forhold til det med å stille med pumpeberedskap. Skaffe oss vann. Og det med å kunne være der i lengre aksjoner. Vi brukte det senest. Vi hadde brann på søppelfyllinga i Ålesund for under et halvt år siden. Lite vann i området. FIG, stille med kjempepump og slanger og mye folk. Og for oss er det gratis å bruke det. Da Fjeltunna blokka i Fjeltunveien raste, så sto jo FIG-gruppa vakt i hele bydelen i ukesvis der, for å passe på hus og hjem. Politiet. Det er jo en ball som henger i lufta. Vi vet jo ikke hva som skjer der. De driver vel å ansette politimesteren opp på sånn ettårsvikariat, omtrent.
i påvente av at ting skal lande. Brannvesenet er der hele tiden. Mange forhold taler for tettere samarbeid. Kommer litt mer inn på det etter hvert. Både innen beredskap. Vi har jo en del samarbeid med nabokommuner. Et par nabokommuner til Ålesund kjøper brannsjefsfunksjonen. Vi har noe vi kaller DIB. Det er interkommunale samarbeid. Der omkringliggende kommuner kjøper tilsynspakken fra oss. Da. Vi går tilsyn på de objekt. For eksempel. Krevende, mer komplekse ting som skjer. Kompetansebehovet er økende rundt omkring. Kan du bryte av litt? Ja. Mm. I forhold til kasinerte mannskaper, ikke sant? Som du nevnte, altså Ålesund, Molde. Går det mot retningen mot flere mer profesjonelle stasjoner? At du har for eksempel kasinerte mannskaper i Ulsteinvik, Hareid og Stavanger, ikke sant? Som blir jo avgrenset på grunn av fjorden. Kanskje indre del av Nordmøre, Romsdal, så er det litt det samme. I forhold til dette med brandpersonell, så er det vel et system som for så vidt fungerer greit. Altså, de er utplassert overalt. Det er jo deltidspersonell også. Ingenting i kommuneøkonomien som kommer til å tilsier at det skal være noe mer kasernert mannskap i forhold til det jeg sier nå. Det, har litt med, det ligger litt i lovverk, og er du så mange innbyggere, ja, dimensjoneringsforskrifter, så sier litt om kravet til brannfolk. Hvis det blir større kommuner, er det det jeg tenkte på? Ja, er det over kassegrenser, er det over 10.000? Ja, det er en del sånne barriere. 20.000 skal du ha kastanert, ja. Er det over 50.000 skal du ha to brannstasjoner, for eksempel. Sånne ting. Dagens Norge, ja, vi liker ikke å kalle det profesjonelle. Mange av deltidsbrandfolka er like så profesjonelle, så vi kaller det heltids- eller kasernert. Og mesteparten er faktisk deltidsbrandpersonell. Har andre sivile jobber, går rundt med personsøkere og rykker ut når det trengs. Og så ser dere her en del mangler i forhold til utdanning. Vi følger min brandsjef da, så er det, ja, det har jo med kommuneøkonomi å gjøre, men at DSB er for slepphent i forhold til å gi dispensasjoner. Mange brandsjefer har prosentvise stillinger. De er kanskje teknisk sjef og har 20% brandsjefstilling. Da sier det seg selv, da blir ikke det mye fokus på brandsikkerhet rundt omkring. Det vil i hvert fall være veldig varierende og veldig personavhengig. Og med det som bakteppe, så øker både antallet, kompleksiteten og varigheten på mange aksjoner. Klima forandrer seg. Og så er jo brannfakkelen nå. Hvem som har det overordnet regionale ansvaret? Det er jo en sak som egentlig er på full fart inn. Jeg har vært der en stund. Har kanskje blitt enda mer aktualisert i forhold til Lærdalsbrannen. Der DSB gikk inn og faktisk kritiserte mye av det som ble gjort der. Noe brandsjefen der har slått kraftig tilbake på. Altså her er en del spenninger mellom fagmiljøet og DSB. Det er ikke noe å legge skjul på da. Og vi mener jo at brannvesenet må få en sentral rolle i det sektorovergripende ROS-arbeidet i regionen og kommunen. Vi sitter stort sett på hver vår tue og sysler med vårt. Skjer det større ting, så
så vet ikke vi hva andre gjerne kan bidra med. Da. Det er ikke noen plan for... vi har jo bistandsplikt og sånne ting. Men det er liksom opp til hver enkelt å be om hjelp. Og det kan av og til sitte litt langt inn. Det kommer kanskje en regning etter hvert i posten. Som jeg bare gjør. Hvis du har noe å skyte inn med, så fyr løs. Hendelser i nyere tid. Bergen. Jeg husker ikke hva det heter litt nå for Bergen. Jeg var ikke noe vest. Ja, innan så vi i sted. Skog, langvarige aksjoner. Nordlys, blokker som raste i Ålesund. Så det krever en oppgave som krever relativt god og mye kompetanse. Så det er jo spørsmålet man må stille seg. Hva som kommer neste gang? Er vi forberedt? Hvem er klar til å rykke ut når det mangler kompetanse og utstyr? Må alle kunne alt? Og vi mener på at vi har spisskompetanse som kan brukes i regionen. Ikke at Ålesund kan og vet alt. Men vi tenker at det, altså blokka raste for eksempel, fikk vi hjelp fra Oslo som har en sånn NORSAR, Search and Rescue, altså de har lytteutstyr, har bitje, sammenraste bygninger, har en del kompetanse på det. Og vi tenker at sånn bør det kanskje være innenfor en viss region, at kompetansen er kanskje der vi trenger den innenfor en region, og så spiller vi på hverandre utifra hva vi trenger av støtte. Kompetanse, kapasitet, organisasjon, håndteringsevne og ledelse. Er vi forberedt lokalt på alt? For eksempel radioaktivt materiell. Altså, det er ikke bare atombomber det, altså. Det er masse radioaktivt på veiene, mellom sykehus. Hvis de får en hendelse med en sånn transport, er vi forberedt? Har vi utstyr til det? Må alle kunne det, eller kan vi hente en kompetanse fra naboen, for eksempel, regionalt. Hvis Rauma er noen fra Åndalsnes eller området her, får en tankbil eller en stor bil uheld opp i bakkene der, eller i Surnadalen. Det er ikke sjeldent at sjåføren ligger fastklemt i timesvis. Ålesund har mye kompetanse på sånt. Da er jo det å ha en tanke om det, at vi må kjenne, vite om hverandre, og være hurtig på labben når det gjelder å be om hjelp og støtte. Brannstudien, skal ikke si noen som har kontroll på klokka. Hva tid begynte? Og hva sier igjen? Kanskje mer interessant. Jeg skal på vakt klokka fem, så jeg bare... Ja, skal kjøre litt på. Brannstudien, et vidt sammensatt gruppe av forskjellige folk, har suttet og tenkt litt på Brann-Norge i fremtiden. Hvor er vi? Hvor vil vi? Kommet med en del forslag. Denne er vel oversendt justis nå, og siden har vel ingen sett den egentlig. Da. Men de hadde en del meninger om forskjellige ting. Fra dagens situasjon helt til venstre der, til tre ulike modeller, der fellesen for alle, det var diskutert antall 110-sentraler, der ønsket, eller resultatet ville uansett bli færre brandsjefer, og da er det snakket om disse prosentvise småstillingene. Færre lederberedskap, lederforebyggende, redusere behov for administrative tjenester, pluss, pluss. Altså, her er ikke det alle som er enige i det jeg kanskje kommer til å si her nå. Det er ikke alltid sånn at jo større, jo bedre. Jeg så vel på nyhetene nå for et par dager siden, legevaktsgreiene var det en annen plass, ønsket større enheter. Nå viser det seg at
De ble større, men de ble dårligere. Så her er jo nyanser i det. Modell 1, organisert etter fylkesgrensene. Modell 2, mer regional organisering. Og 3, at det er veldig lokalt, mer kommunalt samarbeid. Nei, det har med antall brannvesen, kan du si da. Modell 1, 18-19 store brannvesen. Modell 2, 30-40 regionsbrannvesen. Eller 120. Og per i dag har vi vel 295 ulike brannvesen. Det som lå i bånd på alt dette her, suksesskriterien til Brann-Norge, det er tilstedeværelsen. Da. Så det har aldri vært snakk om, å, sånn som politiet muligens har, at de trekker enheter inn sentralt. Altså, jeg skal være like mye brannfolk overalt, uansett. Det er ikke det det går på, det går på mer administrativ og de tingene der. Vi kan ta akkurat denne, det er litt ulike anbefaler, men i forhold til brann- og regnskjenesten, de ønsker 18-19 brann- og regnskjenester. Ålesund brannvesen, vi er ikke enige i alt i dette her. Da. Skal et kommunalt ansvar, altså et vertsbrannvesen, hovedsak, skal det følge fylkesgrensene. Må lokal tilhørighet. Innføre tid fra melder for kontakt med innsatsperson, ja, til innsatsmannskapet er på stedet. Vi er der brann. Politiet er vel ikke der. Så det er vel mer myntet på den etaten. Også kanskje helse. Vi har jo, i hvert fall til enkelt objekt, så har vi krav til forspenningstid. Alle skal ikke drive med alt. Kommunen må handle mer gjennom ROS-analyse. For Møre og Romsdal så vil jeg si at det er naturlig at Ålesund sitt ansvar stopper med Romsdalsfjorden. Det er jo en sånn typisk geografisk barriere som jeg tenker er unaturlig å gå over. Du har ikke noe med Sunnmøring og Romsdal å gjøre. Bare litt da. Ja. Du sa det jeg tenkte. Neida, det har ikke det. De sa noe om nødmeldetjenesten. Det er samarbeid. Felles rutiner for nødetatene. Litt interessant kanskje. Organisere skadested med likt det danske konseptet. Politiet har ansvaret ut, mens brann får et mer formelt ansvar mot det indre skadested. I praksis er det sånn det fungerer ut på et skadested. Men det er uansett politiet som eier skadestedet. Altså, jeg er jo innsatsleder, jeg har vært innsatsleder ja. Mange år da. Og det der er ikke på reelt problemstilling. Nei, det er ikke det. Det er egentlig det leder brann som egentlig styrer stedet. Ja. Vi gjør det egentlig bare for å skjerme arbeidsområdet hans på sin. Ja. Dokumentere og... Ja, det tror ikke jeg er noen stor utfordring. Altså. Ja, det vil være oppsiktsvekkende med politiet man skal begynne å legge seg inn i hvordan vi slukker brann eller klipper ut vedkommende. Det tror ikke det blir bra. Ja. CBRN. Kjemisk, biologisk, radioaktiv. Nuclear, den siste. Ja, det er jo litt sånne typiske spesialoppgaver som veldig mange er dårlige på. Det er naturlig at sånn kunnskap kanskje blir lokalisert i en plass, og der vi kan hente ved behov. Det er jo med felles terminologi, eller er det felles terminologi på det? Ja. Det har jo litt med at det vi øver litt mer sammen, vi snakker samme språk, kjenner til rett og slett muligheter og begrensninger, og vite hva vi holder på med hver enkelt. Og jeg føler at i hvert fall der jeg kommer fra, så har vi blitt veldig mye flinkere å trene sammen med de andre nødetatene.
Det vil jo bli en helt annen hverdag når, når Sampol kommer, altså nødlandssambandet. Det har blitt opprettet av samtalegruppen på stedet, og da kan du kommunisere fritt og åpent. Ja. Så det tror jeg vil være en veldig styrke for beredskapen. Ja. Jo. I samarbeidsplanen er jo... Ja, det er jo... Ja, sett at ting fungerer, så vil vi komme i, på samme gruppe som både politi og ambulanse. Ja. Når det er sagt, så har vi alltid hatt kanal 5. Men det er litt sånn å stå og rope i skogen, du, det er verst en gang å ikke få svar, for å si det sånn. Så vi har hatt mulighet, men jeg tror ikke vi har benyttet oss av den egentlig. Vi har ikke gjort det i Ålesund. Jeg har gått med alltid med to sambander, ja. Og kanal 5 da. Men det hjelper ikke at jeg er på kanal 5, hvis ingen andre er. Nei, og sånn, og sånn er det. Nei, god dag. Nei, eller at du blir brukt som det var det mest om det. Jeg tenkte, det her blir et dyrt kurs når dere leier en så dedikert til folk. Vi er langt på etterskudd. Ja, helse, stor nytte av brandressursene. Første responder. Kjører ut på hjertestans, mer og mer. Vi har en helt annen tilstedeværelse enn en helse i mange kommuner. Og så er du tatt opp det med hvem tar regninger. Det må være et fornuftig opplegg på det. Da er vi i regionen her. Hva er det vi har å syssle med her? Det var veldig lyst her. Dette er Ålesund blokka som raste. Farlig gods. Gass, tog, er det ute på Ormen, Sunndalsøra. Ja, morsom denne her, jeg håper det er veldig mange sånne. Den har jeg aldri fått. 3-3-0, Florø. Et veldig hårdete fylke, da. Ja. Krevende fylke. Mye å holde på med. Og da er det jo spørsmålet, i forhold til Rauma og Åndalsnes, er det Ålesund eller noen andre som skal være veldig god på dette med tog og så videre? Er ikke det Rauma som bør ha en spisskompetanse på det, og utstyr tilpasset det? Så. Og hvis vi... Skulle få behov for assistanse, så er det deg vi får utover. Dette er jo en påstand fra Ålesund, da. At vi trenger regionale vertsbrannvesen. Vi trenger noen store som har kompetanse og litt muskler, som er lokomotivet for resten av regionen. Og dette er jo nøkkelen oppi dette her da. Det er jo logistikken. Få flytte av kompetansen og utstyret der vi trenger den. Ja. Vi har jo RITS per i dag. Det er jo en nasjonal ressurs. Er andre sånne ressurser som kunne vært organisert på samme måte. Kompleksiteten som vi så i sted øker, kravene, forventningene øker, som vi mener da vil tvinge fram større regionale brannvesen gjennom samarbeid. Og regionalt, hvem tar regninger når vi kommer? IUA-prinsippet er en modell. Kommunen putter en viss antall kroner i den fellespotten. RITS da. Hvis vi skal ta den modellen, den er jo plassert ut sånn. Jeg
skal kvele brandsjefen for dette her, altså. Nei, et par sånne som han har. Der har du RITS-konseptet, som er oppbygd på den måten at her er en del regionale, nei, lokale ressurser som blir flyttet ved behov. Der har vi ingenting sånn organisert. For all del, vi har Trondheim brandvesen, som er kanon. Man kan ikke de være en ressurs i sin region, og så videre. Tre sånne områder til, så har vi dekket omtrent hele fjøla. Jeg sier ikke Øst-Finnmark, men... Og vi ønsker jo være et regionalt kompetansesenter, like mye som kanskje Kristiansund er det her oppe. Vi har redningsdykkerne, der blir brukt regionalt. Mesteparten av de redningsdykkeroppdragene vi har, de går med ambulansehelikopter i Ålesund og ut i distriktet. Tung redning. Vi har masse utstyr og kompetanse i forhold til dette med komplekse, tunge ulykker, buss, lastebil, som krever litt egen kompetanse og utstyr. Og vi driver og snakker selv med luftambulansen om det er mulighet når de får en melding, for eksempel oppe på Grotli. Der var en lastebil som kjørte ut. Han lå der i et par timer. 40 minutter til første brandmann kom på stedet. Helikopteret står på i Ålesund. Om vi kan få inn litt utstyr i den maskinen, og en mann med kompetanse, og fly av gårde. Og de er inne på den tanken. De er ikke avvisende til det. Hvis det ligger en mann, de kjører ut på alt, og de er jo flinke til å ta med dykker. De har ingenting fremme på et skadested hvis mannen ligger 2 meter under vann. De er nødt til å vente på oss likevel. Og samme med bilulykke, tyngre ulykke. Legen får ikke gjort noe så lenge mannen ligger fastklemt under ved lastebilen. Ja. Urban terrorredning, der må vi være så beskjeden og si at der er ikke vi da. Ras, skred. Hva vil det si? Nei, altså urban terrorredning, at vi kan fire ned i båret opp fra et hull. Vi snakker ikke trollveggen, men lokalt da. Terrorredning i by, ja. For å si det sånn? Ja. Henger en mann 40 meter er bygningskran, så sliter vi da. Ja. Ja. Man har ER-kompetanse. Vi bør jo kanskje kunne gjøre det vi, men vi er ikke det da. Men her er andre som er steika god på det. Da er de på vei i det alarmen går. Litt i forhold til IUA, ELS, og sette stab. Å være med i stab. Vi har erfaring med langvarige og komplekse hendelser. Nordlys og blokker, for eksempel. 110-sentral. Og så er jo dette med at det tar deg sånn litt en ROS-analyse litt utenfor egen kommune, så definerer du at i den delen av fylket så har vi utfordringer i forhold til den saken, kan vi få opp utstyr som tilpasser de problemene i den regionen. At du har et litt mer helhetlig bilde av beredskapen i regionen. Det er god samfunnsøkonomi å sitte på hver sitt ue og kunne de tingene vi kan, eller bør vi vær flinkere og utnytte ressursene inni et større. Hva du tenker, du ser brandsjef i Kristiansund? Er du... Kommer jeg til å ringe brandsjefen min og skjelle han ut? Eller er det tanker som dere er... Ja. Så er det jo hele tiden et spørsmål. Hva er stort nok? Og hva er for stort? Hva er lite nok? Sant? Som sagt, denne saken der er ferdig utredet.
sendt videre, havnet hos justis. Og jeg tror det mange baller i lufta som gjør at den ikke blir tatt ned igjen. Det har med politiorganiseringen å gjøre. Jeg tror det har med kommunestrukturen og mange sånne ting. Så vi står egentlig litt på vent, Brann-Norge, i forhold til disse tingene. Spørsmål?